Når du begynner, så kan du begynne med tråden mellom pekefinger og langefinger. Så skal du begynne med å ta tråden sånn at den er over langefingeren din, under ringefingeren din og over lillefingeren din. Så går du rundt lillefingeren, og så går du over ringefingeren og under langefingeren og over pekefingeren. Så går vi en gang til tilbake igjen sånn her. Over langefinger, under ringefinger og over lillefinger. Og snur rundt lillefingeren og går tilbake igjen. Over ringefinger, under langefinger og over pekefinger. Da er vi ferdig med det første vi skal gjøre. Og hvis jeg lukker fingrene mine sånn nå, så ser du veldig tydelig at det er to tråder på hver finger. Og det skal vi ha. Og da, det første vi skal gjøre nå, er at vi skal begynne å strikke. Og da kan vi ta den nederste tråden på lillefingeren over lillefingeren sånn. Så vi flytter den av. Flytter den av. Og flytter den av. Og flytter den av. Så strammer jeg de trådene her litt, drar litt i de. Og så går det også an å ta de andre fingrene dine og dytte den her litt lenger ned, sånn at vi ikke mister disse her som vi har på fingrene. Så skal vi gjøre samme gang til. Rundt lille pekefinger, under langfinger, over ringefinger og under lillefinger. Så snur vi og går tilbake igjen. Sånn. Sånn at vi har to på hver finger en gang til. Så er det bare å fortsette. Flytter den over den andre tråden og over fingeren. Over den andre tråden og over fingeren. Over den andre tråden og over fingeren. Og så er det bare å fortsette. Hvis du vil, så kan du dytte disse lenger ned hvis du er redd for å miste de. Over, over, over og over. Nå skal jeg gjøre det samme igjen og igjen og igjen til. Oi, sånn. Pass på så du ikke mister de. Det kan være lurt å dytte de litt ned når man er nybegynner, så man ikke mister de. For det er fort gjort å gjøre når man gjør dette her de første gangene. Så, spesielt lillefingeren synes jeg det er vanskelig å gjøre. Noen ganger så mister jeg den på lillefingeren. Nå gjør vi det her mange ganger, helt til vi har fått en lang snor. En lang og tjukk snor som vi har strikket på baksiden av hånda vår. Her ser dere, den er ikke så lang enda. Men man kan ta den endetråden her, og så stramme den litt. Og dra litt i den. Så vil den snurre seg sammen. Disse sidene her vil snurre seg litt sammen. Og så blir den nesten rund. Jeg skal holde på litt lenger, så vil dere se at den her vokser og blir lengre og lengre. Nå skal jeg vise hva du gjør hvis du vil ta en pause i arbeidet, legge det fra deg litt, og så hente det opp igjen senere. Du hekter av alle disse maskene,
på en pinne eller en blyant, sånn som jeg gjorde her nå. Og når du skal tilbake igjen og jobbe på det, så må du bare passe på at du tar det på deg på samme måte igjen. For å vite at du har arbeidet riktig vei, så kan du se disse formene her som er som en liten pil eller som en liten V-form. Den skal være mot baksiden av hånda di, eller håndbaken din. Og så hekter du disse her maskene på de ulike fingrene dine. Starter med pekefinger og ender med lillefinger. Og så er det bare å begynne å fingerstrikke igjen. Når du er ferdig, så tar du denne, flytter den over slik, og så tar du den over. Så tar du denne, flytter den over slik, og løfter den over. Så tar du den over sånn, og den siste her, bare løfter du over. Nå har du bare én tråd igjen på fingeren. Den kan du ta av, men bare pass på at du ikke mister denne løkka, for her skal tråden din inn. Du kan ta og klippe tråden her, og ta den inn. Så kan du stramme litt. Og da er du ferdig med å fingerstrikke et lite arbeid.